Jeg satt hjemme alene en fredag kveld etter en lang arbeidsuke. Jeg må ha besvimt, for plutselig så kjenner jeg noe tungt i fanget mitt. Og det er rett og slett armen min, som er lam. Jeg skjønner jo med en gang at det må ha vært noe galt. Jeg går raskt ut på badet for å se meg selv i speilet, og ser at jeg er lam. Og jeg sikler når jeg prøver å stå der og prate med meg selv. Jeg kjente igjen symptomene på hjerneslag, og går for å ringe. Så gjør jeg det ikke allikevel. Terskelen er for stor til at man ringer, så tenkte jeg får gå ut. Og jeg går bort til min svigerinne, hun lukker opp og ser jo med en gang at det er noe absolutt alvorlig galt med meg. Hun ringer 113 med en gang, og jeg kommer veldig raskt til sykehus. Fikk jo behandling under en time etter at jeg merket symptomer. Jeg skulle selvfølgelig ha ringt 113 selv, men det at hun ringte så raskt og jeg kom hit og fikk behandling, det har gjort at jeg er helt uten lammelser i dag, og har et bra liv også etter av at jeg har hatt slag. Det er viktig at du ringer 113 selv om symptomene har gått over. Det kan nemlig være et forvarsel på at et større hjerneslag er på vei. Det er jo ingenting om det er falsk alarm. Vi er et profesjonelt team som er drillet til å ta raske avgjørelser. Hvis symptomene skulle vise seg å være noe annet enn hjerneslag, er det bare en trygghet for deg og oss.